Det er jo ikke sånn at 17. mai er uten innhold, selv om vi viser oss fram på en litt annen måte. Og kanskje får det oss til å understreke innholdet I 17. mai. Vi sier jo 17. mai, de fleste andre land sier jo konstitusjonsdagen, eller vi kaller det grunnlovsdagen. Nå ser vi bilder fra Slottsplassen her. Da det vel like før det blir innmarsj. Vi får se. Vi har jo også sett tidligere I dag var kronprinsfamilien hadde et lite arrangement nede på, på Skaugum og var ute og besøkte noen institusjoner. Her kommer da hans majestet, kongens gardes musikkorps og drilltroppen marsjerende inn på Slottsplassen. Og det betyr altså at det tradisjon tro blir oppvisning av drilltroppen. Og for mange så jo det selve høydepunktet på 17. mai. Jeg ser det vi går. Oppvisningen pleier jo å være nede på Karl Johans gate ved Universitetsplassen, men I år altså flyttet opp til Slottsplassen, nettopp for ikke å tiltrekke seg for mange publikummere av hensyn til smittefaren. Det jo vel kjent at vi ikke får lov til å være så mange samlet I dag, men så det det da, at når det gjelder gardistene, så det litt finurlig at de I denne sammenhengen regnes som en person, for de har bodd tett sammen helt siden før koronakrisen inntraff. Derfor, hvis noen lurte, så kan det være så mange gardister tett sammen på Slottsplassen I dag. På plassen står det også en faneborg med 74 faner fra Oslo-skolene. Det altså barn fra jubileumsskolene Vålerenga og Grunnløkka som sammen med gardister bærer disse fanene. Her ser vi altså drilltroppen. Jeg må jo bare nevne disse våpnene som de bærer fra 2. verdenskrig og ble gitt til Norge via Marshallhjelpen. Og garden visst nok de eneste som får bruke disse våpnene, for de jo egentlig museumgjenstander. Våpnene veier 5 kilo med bajonett. Her skolene, her barn fra Vålerenga og Grünerløkka samlet. Må jo være litt rart å ikke få gå I barntog, de skulle jo egentlig gått først til disse to skolene. Men jeg tror nok det litt stas å være med på dette, for dette her jo historisk. I tillegg på plassen her, vet ikke om vi ser bildet det akkurat nå, så også det norske solistkor til stede. Med dirigent Grete Pedersen. Her det også sangere fra det norske jentekor og 6 sangere fra sølvguttene. Til stede på plassen her også leder av 17. mai-komiteen, Pia Farstad von Hall. Og Oslos ordfører Marianne Borgen med elevrådsledere fra Vålerenga skole og Grünerløkka. Det jo samlet seg noen her da, for å håpe de holder litt avstand. Og der slottsbalkongen. Og vi får jo håpe da at kongefamilien kommer ut på balkongen etter hvert. Det hadde vært veldig, veldig hyggelig om vi fikk se også kongen og dronningen I dag. Ja, Stangele, jeg kan begynne med deg. Hvilket signal ønsker kongefamilien å gi ved å komme ut på slottsbalkongen, som vi jo ikke hadde forventet? Ja, det jo et sterkt signal, og det jo understreket verdien av denne dagen, og ikke minst understreket verdien av kongefamiliens tilstedeværelse på akkurat denne dagen, I det som nå blitt så forslitt å si, en veldig spesiell tid. Ja, ikke sant? Det det. Hva tenker du, Lovlin? Hvilket signal ønsker du å gi ved å komme ut på balkongen I dag likevel? Igjen så vil jeg jo si at dette med ritualer, det å være til stede, være sammen med sitt folk og feire sånn som man alltid har gjort, det har en sterk betydning for oss. Og det at kongefamilien sammen med oss og feirer denne dagen, akkurat sånn som de til stede når, når det skjer noe tragisk I vårt liv, så vi ønsker dem å se dem. Og både når vi har det smertefullt og vondt, og når det en høytidsdag som denne. Nå hører vi kirkeklokker, og det jo sånn at koronautbruddet har ført til stengte kirker også, og stille kirketårn.
Men stillheten har vært brutt hver lørdag ettermiddag I det siste, som et tegn på håp. Og I dag ringer kirkeklokker over landet I takknemlighet, over frihet, fred og nærvære av en hørbar kirke. Jeg spør deg, Raja, hvilken betydning har det for det norske folk at de viser seg her I dag, at de tar del I feiringen? Veldig, veldig stor betydning. Jeg tror hele det norske folk føler en familiær tilknytning til kongefamilien på en måte. Altså man føler at de representerer oss alle Men på tvers av... Men hvorfor gjør vi det? Hvorfor føler vi det? Ja, de har alltid vært her for oss I tykt og tynt, og de har satt ord på de vanskeligste følelsene. Altså under 22. juli, kongens tale berørte et helt norsk folk. Han har holdt... mange tunge, viktige taler. Vi husker jo også han snakket om de med ulik legning, ulik religiøs tro, ulike bakgrunner, at dette på en måte nasjonen hvor man skal romme alt det mangfoldet. Mm. Så jeg tror på en dag som dette, at de til stede, det gir oss en samlende følelse, og det skaper da det fellesskapet som vi ønsker å få til. At de går foran som et sånt eksempel på en slik sak som dette, det tror jeg det norske folk unisont setter meget stor pris på. Men se her, ja, der viser de en tom balkong. Det kan jo hende at det betyr at dørene snart går opp. Hva vil du si, Stangele? Hva det med kongen og dronningen som gjør at vi hele tiden, det litt slitt uttrykket også, det samlende symbol? Da skal vi se, nå får du ikke tid til å svare, Gitt. For her kommer de ut. I hvert fall går dørene opp her, får vi se. Her hans majestet kongen. Hennes majestet dronningen. Kongen hilser til gardevakten og blir tatt imot med parademarsj av hans majestet kongens garde som gjør honnør. Og her ser vi også hans kongelige høyhet kronprinsen, hennes kongelige høyhet kronprinsessen, hennes kongelige høyhet prinsessen og prins Sverre Magnus. Så går kongen og dronningen ut og hilser til de fremmøte på plassen. Og det må jo være rart for dem også, at det ikke noe barntog ned på plassen. Og vi så også at dronningen og kronprinsessen og prinsessen har bunad, og det gjør de visst nok bare når det jubileumsår, og I år det jo frigjøringsjubileet. Det virker som det nesten mer større forventning enn det pleier å være. Ja, vil dere kommentere dette her? Altså, her de kommet ut. Slottsplassen stengt for publikum. Vi midt I en pandemi, hva skal vi si? Men kanskje det enda sterkere nettopp fordi at det akkurat slik som dette, at vi vet at kongeparet og kronprinsparet og de to barna, de står og ser utover noe som ingen konge og kongelig familie har sett på en 17. mai tidligere. Det en sterk opplevelse når jeg ser på de bildene her, og jeg kjenner også på at dette med å samle og binde oss sammen, betyr mye akkurat nå, og dette jo en 17. mai som kommer til å skrive seg inn I historiebøkene, og dette øyeblikket kommer vi til å huske. Mm. Jeg husker jo, jeg har gått I barnetog her selv, ja. Som barn med Sagene skole, og ja. Hilst med flagget til kongen, og så gått der med mine egne barn når de har vært små, ikke sant? Så vi har jo veldig sterk tilknytning til Slottsplassen, og at den nå tom på denne måten. Altså, den ikke tom, men den jo vesentlig fylt opp på en vanlig 17. mai, så dette jo en stor symbolsbetydning for ettertiden at kongefamilien her. Nå klokken ett, det betyr at det saluteres fra Akershus festning, blant annet. Det skal salutes 21 skudd. Og det altså etter salutten at vi alle skal stemme I nasjonalsangen. Og noen vil kanskje vite at nei, dette stemmer jo ikke, pleier det ikke å være salut klokken 12. Men så det sånn at I år så faller 17. mai på en søndag, og da saluteres det klokken ett og ikke klokken 12. Her står kongen og dronningen, de ser litt alvorlig ut I dag, Stangele.
Nå vel kanskje ikke salutt det du smiler mest til. Det kanskje ikke det. Smilene kommer nok til andre ting eller salutten. Ja. Så det jo flott at det jo salutter fra 9 steder I Norge. Fra Fredrikstad I øst og helt opp til Vardø I nord. Og det jo også en symbolsk betydning at på samme tid så fyres det 21 salutter med 5 sekunders mellomrom. Og nå står altså Hans Majestet Kongens Gardes Musikkork klare sammen med det norske solistkor som vil være forsangere da. Når vi alle skal stemme I ja, vi elsker. Det en høytidlig stund. Så folkens, reis dere opp der dere hjemme I stua, på balkonger, bakgårder, hager. Du I bil, så stopp bilen, gå ut, bli med på dette. Nå skal første, syvende og åttende vers synges. Jeg mener jeg hørte her om dagen at vår nasjonalsang den eneste I verden som starter med ordet ja. Og det derfor jeg var på øving med det norske solistkor som skal lede han her, og de sa husk å starte lavt når du starter med ja, ikke for høyt, for da det veldig vanskelig å fullføre sangen. Nå skal leder av 17. mai-komiteen I Oslo, Pia Farstad von Hall, hilse den kongelige familien.
Det ble nok en helt annerledes 17. mai for henne også. Vi måtte jo virkelig legge hodene i bløtt, 17. mai-komiteen i Oslo. På vegne av 17. mai-komiteen i Oslo har jeg den ære å utbringe et leve for Hans Majestet Kong Harald og den kongelige familie. De leve! Hurra! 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 Det var leder av 17. mai-komiteen i Oslo, Pia Farstad von Hall. Nå er det straks klart for det som pleier å være høydepunkt på universitetsplassen, nemlig Gardermoen.
Da er det ordfører i Oslo, Marianne Borgen, og elevrådsledere ved Vålerenga og Grünerløkka skole. Deres majesteter, deres kongelige høyheter, kjære den kongelige familie. På vegne av alle barn og skoleelever som i dag skulle gått i 17. mai-tog her i byen, og hils dere her på Slottsplassen, vil jeg gratulere med dagen. Barn og unge fra Oslo har imidlertid de siste ukene tegnet tegninger, skrevet dikt og hilsener om sine beste 17. mai-minner til kongen og dronningen. Sammen med elevrådslederen på Vålerenga og Grünerløkka skole, som i år er 125 år og skulle ha gått først i 17. mai-toget, vil jeg nå overrekke over 3500 vakre og berørende tegninger og hilsener til kongen og dronningen. Ha en god dag. At det kom ut en mange til å hente gaven. Og Marianne Borgen tar med seg to av elevrådslederne ved Vålerenga og Grünerløkka opp til oss her på taket i ettermiddag. Jeg er nysgjerrig på å høre mer om deres samfunnsengasjement. De brenner for miljøsaken og for samhold og mangfold. Da er det klart for kongesang. Det var kongesangen, en hyllest til kongen, der sangere fra Sølvguttene og det norske jentekor var forsangere. De måtte få lov til å vinke litt med flagget i dag, de. Da virker det nesten som seremonien er over, da. Det virker som den kongelige familien var veldig fornøyd med denne seremonien. Det ble jo flott, selv om det ikke var noe barnetog der i det år.
Ja, så der ja. Hva skal vi si, en umiddelbar reaksjon på denne seremonien? Jeg synes at det ble veldig verdig ramme rundt. Selv om vi nå i en pandemisituasjon og de tradisjonelle barnetogene har utgått, så var dette veldig varmende og fellesskapsskapende og verdig ramme. Og så synes jeg det ble flott at kongefamilien sang med. Da har hele nasjonen fått med at når du sang nå, så sang vi alle med samtidig. Mm. Og selv om neste år så håper jo vi alle at barnetogene skal være tilbake. Men det hadde vært noe hvis denne det kunne blitt en fast tradisjon at Norge på samme tidspunkt etter saluttene hvert år kunne synge «Ja, vi elsker». Absolutt. Det hadde vært en fin tradisjon å ha med videre. Mm-hmm. Da det gammel jegermarsj med Hans Majestet Kongens Garde. Er det visst nok sånn at de har satt opp et lite telt bak der i Dronningparken hvor barna skal få is og brus og boller og kos. Så liten trøst var det vel å få lov til å bli invitert til en 17. mai-fest hos kongen. Så det var flott. Det er litt tungt å bære på disse her. Ja, Stangele, umiddelbar reaksjon når vi ser Slottsplassen nå. Den er jo virkelig, nå den jo tom. Og dette her er jo historiske bilder. Ja, det ble jo en varm og verdig seremoni, som Abu Raja sier. Og samtidig så er jo dette historie. Dette er 2020, og det er jo sånn at en konge bryter ikke med sin tid. En konge er sin tid, som Torbom og Larsen har sagt. Konge er som klokke, sier han. Ja. Og det er noe med det at dette speiler 2020. Dette speiler 17. mai 2020, og det gjør det på en sterk og inntrengende og veldig talende måte. Så dette er en seremoni som vil bli hentet fram igjen om... Det det i hvert fall en bil på vei ut, skal vi se hvem det som sitter i den, og hvilken bil det er. Det har nok, de har jo ikke helt stengt plassen da. Jeg vet, der kommer Hans Majestet Kongen og Hennes Majestet Dronningen kjørende, og jeg vil tippe at dette A1, dere, ja. Vi ser det, ikke det? Ja, det bør det være. Det bør det være. Og de kjører altså ut i åpen bil på 17. mai. Ja, det jo veldig, dette er jo uvanlig. Dette er historiske bilder på en nasjonaldag. Det er jo vanlig at de dreier ut etter lunsjen i en av bydelene i Oslo. Det begynte de med for noen år siden. Men disse bildene her har vi aldri sett før. Og skal vi se, der er det også, da er det kronprinsfamilien. Eller i hvert fall kronprinsparet som sitter i den bilen bak der. Ned mot Karl Johan kjører de nå. Det er ikke så mange der, og de holder god avstand, så der foreløpig er det trygt. Og akkurat denne ruta de kjører nå ned Slottsplassen, ned Karl Johan. Siste gang de kjørte der i åpen bil, det var da de markerte at det var 50 år siden de gifta seg. Altså, det var i 2018 i august. Mm. Og da tror jeg faktisk at de brukte A5, den bilen som kronprinsparet sitter i her, som da er
kalles for bryllupsbilen. Det er jo, jeg synes fortsatt det er rart å se en tom Karl Johan på 17. mai. Det er et eller annet som er feil, men det er jo fantastisk at de velger å reise ut. Og hvis vi ser akkurat den bakken der, vi husker det Stanghelle, da de feiret 25 år på tronen, ja. Så var det jo i januar var det en sånn skifest oppe i Slottsparken, og så var det festforestilling nede i aulaen. Og da skulle de jo ned dit på kvelden, og de kunne jo veldig godt ha kjørt i en lukket bil, for det var iskaldt, og det var veldig glatt, men de valgte å gå. Det gjorde de, det var vel 17. januar i 2017, og det var jo utrolig, ja. Det var jo utrolig kaldt og surt, og det gikk ned med masse folk. Det hadde vært 40 000 mennesker i løpet av dagen i skifesten. Se her, nå ser vi det med nærbildet her. I Slottsparken. Ja. Og så valgte de altså å gå, og det er jo sterke signaler i dette. Som alt som har med kongefamilien å gjøre, så er symbolverdien sterk, signaleffekten. Det at de den gangen valgte å spasere ifra slottet og ned til aulaen til regjeringens festforestilling. Og det at de nå velger å ta turen ut i byen i åpen bil, det er det sterke symbolikk i. Det er jo noe naturstridig å se en tom Karl Johan. Det eksisterer bare i sene nattetimer og knapt nok, ja, knapt nok da, tidlig på mange ganger kanskje. Men nå ser vi altså dette som vil bli historiske bilder fra 17. mai 2020. Jeg husker jo da, denne januar i 2016 var det vel, så gikk de arm i arm nedover, for det var jo så glatt, så vi hadde jo litt hjerte i halsen der om de skulle skli. Men det gikk bra. Det gikk bra. Ja, det gikk bra. Og da var, ja. Var jo også hele familien som gikk, sant? Og det sier jo litt i vår tid, og det sier litt om vårt land, og det sier ikke minst om litt om vår kongefamilie, Absolutt. At en hel kongefamilie går sammen med masse, masse mennesker på rundt seg. Og tar Oi, nå bråker det veldig bak deg her. Vi rigger litt samtidig. Lovlin, ja. Jeg var jo til stede på et av de hagefestene i forbindelse med det jubileet. Mm-hmm. Og det også igjen, som Harald er inne på, det med å gå, være til stede, være blant folket. Komme på samme nivå likevel. Ut av litt, nå tror jeg vi har bilder igjen fra kjøreturen, og de nærmer seg Grønland, hvis jeg ikke tar helt feil. Se. Der kommer det altså en lang kortesje. Kongen og dronningen i A1. Som denne bilen er fra 1939, var kanskje den mest kjente av alle bilene. Faktisk den bilen som brakte kong Håkon og kronprinsesse Märtha og barna fra Honnørbryggen til slottet 7. juni 1945. Og det var en gave til kronprins Olav og kronprinsesse Märtha dette. Nå kjører de rett ned mot Grønlandsleire, kan vi se. Det er det de gjør. Og jeg vet ikke om vi har med oss Kristi Marie. Er du der nede på Grønlandsleire nå? Jeg er ikke på Grønlandsleire, men jeg er ute i byen og langs den ruta kongefamilien skal kjøre. Det er jo ingen som vet, eller skal vite, at de kjører rundt i byen nå. Så for de som tilfeldigvis er ute og går eller tar en kaffe eller en is langs med denne ruta, så vil de altså få se kongefamilien plutselig kjøre forbi. Kristi Marie, vi så akkurat noen kafégjester som ble veldig overrasket over å se den kortesjen nede på Grønlandsleire. Det var veldig overraskende. Det går vel an å legge til at akkurat det området som de kjører inn i nå, det er jo et av de mer innvandrertette områdene i hovedstaden. Og det er altså det første de velger å kjøre gjennom på sin vei gjennom hovedstaden 17. mai 2020. Er ikke dette et veldig kraftig statement for mangfold da? Absolutt, absolutt. Og kongefamilien har jo vært opptatt av mangfold og institusjon. Skal vi se her, er vi på bilder igjen? Den bratte bakken der, jeg lurer på om de er på vei opp til kampen, ja. Men da må jeg nesten få beskjed på øret hvis det er feil. Ja, det kan være Hagegata. Det kan være Hagegata. Og tror de er på vei opp mot kampen.
Chris Marie, du der? Ja, nå kjører A1 opp mot Kampen. Denne gata her fører til slutt opp til Kampen kirke, men opp den bakken her så der et omsorgssenter som heter Kampen Plus. Og der, det ser vi akkurat der står folk og vinker. Det Kampen Plus som skulle få denne gesten her ved at de kjører forbi. Det slik faktisk at disse bilene her kan ikke stoppe i den bakken. Disse gamle bilene prøvekjørt og testet nå for anledningen. Men å stoppe i den bakken, det var altså uaktuelt. Derfor står Kampen skolekorps og de som har stilt seg opp og må bare se de kjøre forbi. Sakken på farten var helt uaktuelt i denne bakken. Og så kjører de videre på sin rute. Ingen vet hva neste stopp er. Kanskje de klarer å sakke litt mer på farten der hvis det litt flatere. Det jo litt unorsk på en måte å kjøre rundt i byen og vinke og bli hyllet sånn som dette her. Men vi ser jo dronning Margrethe gjøre det når hun har store jubileum. Hun teker ikke bare en cabriolet ut. Hun teker sin store gullkariol ut ved store anledninger. Men det Kampen skoles musikkorps som spiller utenfor Omsorg Plus på Kampen. Og lager 17. mai-stemning for de som har møtt opp der. Mm. Og Chris-Marie, Kampen skolekorps, som vi jo ser her, jo opptatt av at det skal være et lavterskeltilbud, og opptatt av sosial inkludering, og setter også mange å finne ut av hvor vi nå. Vi på Grünerløkka, mon tro? Der sto det Lakkegata skole. Ja da. Da det Lakkegata skoles musikkorps da, som skal spille for dem. Kan jo si... Og lurer på om de nå skal nærme seg Sofie. Da vi også en av de østlige bydelene. Absolutt. Området Grünerløkka Tøyen. Og igjen en tradisjonsrik bydel med en lang historie. Og også en historie om fattigdom. Og det var ikke inntil 1980 så var det masse som hadde utedoa i akkurat disse områdene her. Mm. Lakkegata skoles musikkorps som spiller nå, de fyller 100 år i år. Og der ser vi Sofienberg hjemme, det ligger altså sentralt i Oslo, med Sofienbergparken rett utenfor døren. Og dette nå vi midt på Grünerløkka, jeg tenker at det ganske overraskende for dem som der nå. Og dette det kalles et åpent sykehjem, Sofienberg hjemme, da, som Kirkens Bymisjon har ansvar for, og veldig opptatt av å gi alle beboerne da et helhetlig syn på personens fysiske og psykiske og åndelige behov. Inn på Ring 2 så ruller A1 og A5 innover mot Ullevål sykehuset. De kjører opp kirkeveien. Noen bunadskledde unge jenter måper og vinker nå når de ser hvem som kjører forbi. Det hadde de ikke ventet på 17. mai. Nå svinger bilene inn mot Ullevål sykehus. Og mens de gjør det, så spiller gardemusikken opp framfor barnesenteret. Her staselige A1 på vei inn til Ullevål sykehus. Og pasienter her vet jo ikke hvem som skal komme på besøk. Kanskje noen få har fått et lite hint. Men de får altså besøk av majestetene og kronprinsparet på nasjonaldagen. Det tradisjon at gardemusikken spiller ved barnesenteret i forbindelse med 17. mai. De spiller den dagen
barnehagene går i tog. Nå så jeg på plass igjen og skal spille framfor barnesenteret og ved kvinneklinikken. Det jo barnas dag dette her, og det at kongeparet og kronprinsparet ved kjøre forbi og gi en helsing til de barna som må være på sykehus på denne dagen, det en viktig gest. De som det, får en unik opplevelse. Vi ser jo at de går ikke ut av bilene. Det jo fordi de ikke skal komme nær folk, og de ikke skal samle seg for mye folk. Men de snur seg og vinker til alle som har møtt opp, og til de som ser ut gjennom glaset. De videre har måske en liten rundtur på sykehusområdet. Et kort stopp foran barnesenteret, og så skal de kjøre videre sånn at også enda flere kan få helse på kongefamilien på 17. mai. Det tett fulgt av politi og de som med i sånne sammenhenger. De henger på, og garden spiller gammel jegermarsj. En marsj som blir spilt i forbindelse med hver eneste gallamiddag på slottet. Så dette her en marsj de hører ofte i kongefamilien. Og rundt her på Ullevål sykehusområdet så har forskjellige grupper som har jobbet mye under koronatiden, ambulansepersonale og folk som har vært virkelig stått i det siste, de har stilt opp utenfor sine avdelinger rundt om på sykehuset. Vi beveger oss litt nå for å ta igjen kongeparets biler når de kommer rundt her. De skal blant annet forbi kreftsenteret før de kjører ut av området og reiser tilbake sannsynligvis til lunsj på Bygdøy. Ullevål sykehus jo et område som som et kvartal, eget kvartal, og her jeg kjører der rundt. Det begynner faktisk å regne litt nå. Jeg begynte å kjenne, kan det virkelig være regndråper jeg kjenner på denne dagen når jeg har bodd så mye sol? Men det det. Så da regner det altså på kongepar og kronprinspar i åpne biler på Ullevål sykehus. Her sitter sykepleiere og andre ansatte i glaskarmene med norske flagg, for de skjønner at det her fint besøk på området. Og pasienter står også i glaskarmene og ser ut og får en fin helsing på 17. mai. Nå kjører de opp mot kreftsenteret,
den fargerike glassbrua der går over til kreftsenteret. Og her det mye folk samlet. Må en passe på avstanden, men disse fulgt ut av pleierne sine, mange av dem. Og kan nok smittevernreglene de som her. Så her roper de hipp hipp hurra og vinker til kongen og dronninga som kommer forbi området i sine fine biler. Nå passerer kongeparet siste. Gratulerer med dagen! Svinger bilene siste runde foran hovedinngangen. Det mange breie smil her nå, både for de som jobber her, som innlagt her, men også publikum som ellers bare tilfeldigvis forbi. Dette her var 17. mai-helsinga ingen hadde forventet ved Ullevål sykehus, og alle store smil her nå. Nå reiser kongeparet og kronprinsparet ut fra sykehusområdet, svinger ned kirkevegen og skal hjem igjen til Bygdøy, i alle fall kongeparet. De ville ikke si hvor mange som de har invitert til lunsj der ute i dag, men at det lunsj på Bygdøy nå etter denne runden, det sikkert. Og I går fortalte jo kongeparet også om hva de skal servere der, og kongen gleder seg nok mest til sin favoritt, pølse med lompe, som alltid på koldtbordet til kongeparet.